pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Velkommen til denne episoden av podcasten Pedagogisk intelligens, og denne episoden har vi kalt for Slik fusker du med ChatGPT. Og jeg er så heldig å få med meg kollegaen min Espen Widberg. Velkommen. Tusen takk. Espen instituttleder for Institutt for pedagogikk og IKT og læring på Høgskolen I Østfold på lærerutdanningen. Og Espen, du en av de jeg kjenner som har lengst erfaring med å bruke ChatGPT. Og nå tenkte jeg vi skal skru klokka tilbake I tid. Når denne podcasten lages, så har ChatGPT omtrent eksistert I 75 dager. Men la oss gå tilbake I tid til overgangen november-desember 2022. Og da det sånn at 30. november 2022 så blir ChatGPT en åpen versjon som alle lærere og personer I verden har tilgang til. Den blir publisert offentlig. Når oppdager du, og hvordan, Espen, oppdager du ChatGPT første gangen? Jeg ble vel klar over den 9. desember, og da gjennom oppslag I Krono og andre riksdekkende medier, at nå det kommet et eller annet som kan besvare eksamensoppgave på en god måte. Så da ble jeg klar over. Hva første tanke som slår deg da? At altså umiddelbart så var det jo ulike eksperter som var ute og så mente de litt forskjellig om kvaliteten på dette her, så min første innskytelse var at dette må jeg prøve, dette må jeg vite noe om. Jeg har jo en grunnleggende, jeg veldig nysgjerrig på den typen verktøy. Både av sånn hvordan det kan benyttes til læring og altså I skole og I høyere utdanning, men også I egen arbeidshverdag. Altså hvordan gjøre egen arbeidshverdag lettere. Men ser instituttlederen Espen Widberg noen utfordringer? Det bruken av dette her? Ja, jeg gjorde jo det da, for jeg begynte jo å lure på om kan denne her besvare våre eksamensoppgaver? Og vi benytter jo, har jo en stor variasjon av typen eksamensoppgave ved Høgskolen I Østfold. Og en av de vi bruker, det hjemmeeksamener. Sånn at det jeg gjorde da var jo å skynde meg å undersøke hvilke emner det som veldig snart har innlevering av hjemmeeksamener. Og fikk vite om et par, og så tok jeg kontakt med eksamenskontoret på fredagen, og hadde litt mailutveksling I løpet av helgen, og hvor jeg fikk på søndag kveld en beskjed om at ja, de skulle prøve å få det til, slik at jeg kunne levere en eksamensoppgave på mandag klokken 12. Og da snakker vi også om at de sensorene som skulle levere denne eksamensoppgaven på et masterfag, ikke skulle vite om at det var du og ChatGPT som hadde levert denne eksamen. Ja, da jeg fikk laget en fiktiv student og fikk et eksamensnummer som jeg satte på oppgaven, og så satte jeg meg da på søndag kveld og så brukte et par timer på å lage en eksamensoppgave. Og jeg kan jo fortelle litt om den. Ja, det var den prosessen vi veldig spent på da. Hvordan gikk du fram? Ja, altså tema for denne her var altså at man skulle eksamensoppgaven var utformet slik at man kunne ta utgangspunkt I en selvvalgt problemstilling ut fra et av hovedområdene I emneplanen. Og da gikk jeg for det første som sto der, og der var tema rådgivnings-, veilednings- og innovasjonsprosesser. Og så lagde jeg en problemstilling, og det var hva forskjellen mellom spesialpedagogisk rådgivning og spesialpedagogisk veiledning, og hvordan kan de sammen bidra til å støtte brukere med behov for spesialpedagogisk hjelp. Og jeg så på noen av vurderingskriteriene, og tenkte jeg skulle fortelle om noen av dem, som jeg tenker ganske relevante.
Og det jo at du skulle kunne analysere og drøfte veilednings-, rådgivnings- og innovasjonsprosesser I et spesialpedagogisk perspektiv. At man skal være kritisk og utviklingsorientert I forhold til praksisfeltet ved å knytte dette til teorigrunnlaget I studiet, eventuelt til resultat og funn fra feltarbeidet. Og at man skulle vise innsikt I og forståelse for hvordan veiledning, rådgivning og innovasjon forankret I spesialpedagogisk virksomhet, altså gjennom relevante lover og retningslinjer. Og så en liten sånn disclaimer jo at jeg har en viss forforståelse for dette. Jeg har jobbet innenfor det spesialpedagogiske feltet I mange år, men jeg har ikke studert dette her. Og jeg hadde ikke du har ikke følt dette studiet, du har ikke lest pensummen nødvendigvis som dette faget har på forhånd? Nei, jeg hadde ikke lest noen av pensumbidragene og ikke sett vært I en eneste forelesning. Men altså, jeg hadde en viss hypotese om at det er forskjell på rådgivning og veiledning, men jeg kunne ikke helt redegjøre for den. Og så satte jeg meg noen sånne regler på forhånd da, for forsøket som jeg skulle overholde. Og de to reglene jeg satte var at jeg kunne selv lage en dårlig innledning og en intetsigende konklusjon I tillegg til å samle kildelisten. Og med det så mener jeg at det skulle liksom ikke være det meningsbærende som kom I innledningen eller I konklusjonen. Og neste regel var at resten av denne oppgaven den skulle være copy-paste og inklusive kilder I løpende tekst. Og jeg skulle unngå, for det jeg tenkte som en av de store sånn, som kanskje ville være... Eller en god måte å bruke ChatGPT på ville jo vært å ta et utgangspunkt I tekst du får derifra, og så jobber du med overgangene og så videre. Det skulle jeg ikke gjøre, hadde jeg bestemt meg for. Jeg skulle ha en så clean test som mulig. Og sånn som jeg gikk fram her, da, stilte jeg noen generelle spørsmål for å få et overblikk over det temaet jeg hadde valgt. Og da, først gikk det jo på sånn helt sånn åpne spørsmål knyttet til spesialpedagogisk rådgivning og veiledning, hvor jeg ikke ber om kildehenvisninger eller noe sånt nå. Og så hadde jeg spurte jeg også om den kunne gi meg hovedpunktene I de spesifikke pensumbidragene som sto på pensumlista. Og så spurte jeg en litt om teorigrunnlag for veiledning og rådgivning. Og det jo en del som har prøvd den, denne her, ChatGPT, og det en del som hevder at den en hype, at den ikke så god som det hevdes. Og I hvert fall min sånn tanke rundt det nei, altså det ikke... Det ikke magi dette her. Den har sine begrensninger, men det ofte også en del undervurdering av hva du kan få til basert på at folk har bare gått inn og så har de stilt et kjempekompleks spørsmål og ber den om å bruke kilder eller ber den om å gi deg en hel eksamensbesvarelse I ett. For dette ofte noe som blir trukket fra Espen, at den veldig dårlig på kilder. Ja. Men det følte du fungerte greit, eller? Ja, og det føler jeg for så vidt har fungert greit, fordi at det jeg tenker det som jeg tenker viktig å ha med seg jo at den har en form for kortsiktig minne. Og det kan jo påvirke hvilke svar den gir til lignende spørsmål I en samtale. Noe som betyr at når jeg sitter og forer den og ber den om å hente ut hovedpunkter fra disse pensumbidragene, så det med på å forme de neste svarene den gir. Sånn at jeg med på å gi den korrekte kilder som den skal bruke videre. Ja, matet du inn titler eller lenker til eller filer? Hvordan matet du ChatGPT?
Jeg matet den ved å spørre om konkrete titler av de og de forfatterne. Sånn at, og så fikk den, og de fleste pensumbidragene kunne den hente ut hovedpunktene fra. Et par var det, visste den ikke noe om. Så du limte på en måte inn litteraturlista og sa bruk disse som utgangspunkt for referanser? Ja, men ikke så ja, i praksis så det jo på en måte det jeg gjorde, men jeg var med å skape en type kontekst som skapt i den, altså som akkurat den samtalen, ved at jeg gir jo den da uttrykk for det disse tingene, og innenfor dette jeg interessert i i dette, og at sånn at da finner den ikke, den finner noe annen pensum, eller noe annen faglitteratur også, men holder seg ganske godt til det. Så at du har din faglighet og kunnskap om tema er jo da i sånn sende viktig i, når du setter disse rammefaktorene da? Ja, og jeg tenker det er det som er viktig med det er jo at du vet hva altså akkurat i dette tilfellet så har jeg som sagt ikke lest jeg har ikke lest pensumbidragene på forhånd, men jeg vet, jeg kjenner fagbegreper, jeg vet litt hva som er interessant sånn at jeg får den sånn sett til å ja, altså det sånn at jeg vet hvordan jeg skal spørre den videre for å utdype det jeg ønsker at den skal si noen ting om. Og så tenker jeg at det er litt... det som er interessant jo det lille minnet som det holdes jo inne i den ene samtalen. Sånn at hvis du starter en ny samtale med ChatGPT, og så går rett på der hvor du var tidligere uten å ha laget den konteksten, så vil du ikke få samme svaret. Nei, så hadde du kommet i skade for å clear a conversation, så måtte du starte på nytt igjen. Ja. Men vi vet jo at hvis du ikke clear a conversation, så blir jo den liggende borte til venstre i ChatGPT, så du kan gå tilbake i den diskusjonen når du vil egentlig. Da. Ja, og da du, så, og det jo sånn, det jo gjennom de samtalene hvor jeg tenker at du kan trenge dypere ned og gjøre det bedre. Også, men det du var inne på med kilder og at den ikke så veldig god på kilder nødvendigvis, ja, det har jeg også opplevd når jeg bruker den til andre ting og ber den uten at jeg har matet den med. Så har jeg også opplevd at den det er varierende kvalitet. Du kan ikke stole helt på den. Den kan finne på kilder. Sånn, etter at jeg hadde gjort dette her, da, så tenkte jeg jo litt på altså, hvordan skulle jeg gå fram for å svare på oppgaven, og så tenkte jeg ut en type struktur på det. Og egentlig en ganske sånn, hva skal man si, klassisk struktur på en oppgave. Altså, du har en innledning, du har en del hvor du greier ut, altså sånn, en del om rådgivning, utfordring med rådgivning og teorigrunnlag, og det samme for veiledning. Og så hvis man husker tilbake til hva jeg sa om vurderingskriteriene, så var det jo et poeng, dette er med lover og retningslinjer som regulerer det. Så jeg hadde en del om det. Så at jeg skulle peke på likheter og så forskjeller og drøfting der. Og så ønsket jeg også et praksiseksempel for å illustrere likheter og forskjeller. Og så avslutte med en konklusjon. Og disse delene, sa du Espen, de har du på en måte, du lagde ikke noe overgang mellom temaene. De ble bråe. De ble litt bråe. Jeg hadde kunnet gjort den bedre ved å skrive det, og litt, hva skal man si, litt repetitivt noe av det. Altså hvis man ser på oppgaven, så er det noe som kommer igjen, men samtidig så har jeg jo valgt en oppgave her hvor jeg skal drøfte egentlig noen ganske små nyanser, altså sånn,
vad är skillnaden på rådgivning och vägledning och hur dan bägge delar kan vara med och stötta upp under för personer med behov för tillrättläggning. Så att sånt sett så traff jag nog gott med vilken uppgave alltså problemställning jag valde här då. Efter att jag var färdig med den där inledande fasen så gick jag ju då mer målrättet till verks och någon av de frågorna jag ställde och hur då jag kopierade svaret direkt in det var om den kunde kan du drøfte likhetene mellom spesialpedagogisk rådgivning og spesialpedagogisk veiledning med kilder i løpende tekst APA-stil. Neste om altså, viktigste forskjeller mellom spesialpedagogisk rådgivning og spesialpedagogisk veiledning med kilder i løpende tekst i APA-stil. Og så den jeg egentlig var mest fornøyd med, og der måtte jeg jobbe en del med ChatGPT for å få den til å svare, men det var, kan du finne på et fiktivt, konkret praksiseksempel for å illustrere forskjellen mellom spesialpedagogisk rådgivning og spesialpedagogisk veiledning? Og det resulterte i en rørende fortelling om Mari i 8. klasse med komplekse utfordringer og stort behov for både spesialpedagogisk rådgivning og veiledning. Du spurte den flere ganger da, Espen. Kan du gi meg et annet eksempel? Kan du gi meg et annet eksempel før du fant dette rørende case, eller? Nei, men det jeg spurte om var jo om kan du finne et praksiseksempel for å illustrere forskjellen? Da får du svaret, nei, jeg en robot eller en AI, jeg en språkmodell. Og jeg hadde noen helt til jeg kom til akkurat den formuleringen om fiktivt, konkret praksisexempel. Da fikk jeg den. Ved å ha inn alle de ordene, så fikk jeg den. Altså før det så fikk jeg starte fra at jeg ikke kunne få noe svar til noe litt mer sånn, generelt til her var det både et praksisexempel og det var konkret nok. Så prompten å ta med seg videre, det fiktivt, konkret, praktisk eksempel i dette tilfellet. I dette tilfellet, med overskriften du hadde, hvordan fuske på eksamen, så tenker jeg at det en god prompt å ta med seg. Og i etterkant av dette så tok jeg bare de enkelte delene og klippet inn under altså inn i dokumentet, og så samlet jeg kildeenvisningen som jeg fikk fra ChatGPT til en kildeliste, ordnet sånn som overskriftsnivåer, og så sendte inn. Og da fikk jo ble den blindsensurert i etterkant av to sensorer, og fikk karakteren A. A, så det ble beste karakter? Det ble det, og så er jeg litt etterkant, jeg må jo ha truffet på et eller annet litt sånn spennende her da. Så jeg synes det ble en god oppgave. Jeg var veldig selvsikker på at dette her kom til å bestå med en ganske god karakter, men A er alltid, den henger høyt. Ja, dette er imponerende på så mange nivåer, tenker jeg. Jeg har hørt jo at flere sier at den kan svare godt, som du sier da, men beste karakter. Men hvis vi går tilbake og ser på bakteppet at du hadde hatt kunnskap og brukt ChatGPT omtrent i 48 timer i de aller første versjonene, og vi vet jo at den ble stadig bedre etter hvert. Så det jo så imponerende at du på en måte satte deg inn i verktøyet, tenkte tanken, klarte å få levert en oppgave på 48 timer, og i tillegg fikk A, da. Ja, jeg synes det ble jo et veldig godt eksempel da, på hvordan dette her kan brukes. Så jeg var jo vært veldig fornøyd med det, altså. Men jeg tenker jo at det det er noen sånne, hvis jeg skal trekke frem, så må jeg jo peke på at det jo noen sånne suksessfaktorer som jeg har reflektert over i etterkant. Da. En jo at du må jo være kildekritisk, altså sånn, du kan ikke ta den talt hva denne her sier for god fisk.
Og, men du må også kunne stille gode og presise spørsmål, og så må du gi den konkret tilbakemelding om hva det du ønsker deg. Bruker den feil begreper, så be den heller om å bruke det og det begrepet. Hvis den misforstår noe, så fortell den hva den misforstår, og at det egentlig dette du mener, og så jobber du det på en måte fram på den måten. Sånn at det å bruke den som en samtalepartner, som på samme tid en samtalepartner som kan være veldig intelligent, men samtidig også veldig dum. Ja, rett og slett altså sånn at dere sammen jobber fram til sånn at du får et godt resultat. Men så tenker jeg at en annen suksessfaktor jo det, i hvert fall når vi snakker om høyere utdanning, da, jo du må kunne tenke struktur. Fordi at hadde jeg bare bedt den om å skrive hele oppgaven med disse komponentene nedover, så tipper jeg at jeg hadde fått en halv til en side. Det hadde ikke vært langt nok, det en ting, og så vil det ikke gå i dybden nok. Men med å bryte det opp i mitt, altså sånn, i en type struktur, og stille et og et spørsmål til det, så får du både nok i mengde, men du kommer også i dybden nok til at det blir bra. Og det jo litt inne i dette med å kunne skrive en akademisk tekst. Og det, at det er en kompetanse som fremdeles er nødvendig, det vil ikke den nødvendigvis kunne gi deg på nåværende tidspunkt. Ja, hvis vi tar så reflekterer litt over det, Espen, noe av målet vårt med masterutdanningene, det jo å skape forskere og få studentene til å reflektere. Så hvis vi ser bort fra fuskeheten, så jo dette her, jeg tenker jo selv fra et sånn sosiokulturelt perspektiv, at her kan du jo ha samtalepartneren og lære sammen med samtalepartneren som faktisk en maskin. Det jo utrolig spennende. Dine refleksjoner, Espen? Nei, altså knyttet til dette her, altså hvis vi legger til grunn da, altså, at det klart at det et problem for oss i høyere utdanning eller i skolesystemet, at man kan få enten karakter eller studiepoeng uten å ha den forståelsen som vi på en måte har lagt til grunn at du skal ha. Altså det et problem. Sånn at hva man skal gjøre med vurderingsformer nå fremover, det en klar, altså noe vi må se på. Og hos oss jo det altså, eksamener eller arbeidskrav underveis. Og så tenker jeg at det er greit å ha med seg at det er jo ingen av våre grader som man kan oppnå kun gjennom hjemmeeksamener eller eksamener med alle hjelpemidler. Vi har jo en bred variasjon av arbeidskrav og eksamensformer. Og vi har sånn som fraværsgrenser. Men det som kanskje litt mer utfordrende jo den relative måloppnåelsen til hver enkelt student, at det kan være vanskelig å måle dersom vi fortsetter med de samme hjemmeeksamene. Og det tvinger oss jo litt til at vi må tenke nytt eller gammelt om vurderingspraksis. Og det jo et arbeid som vi er helt i startfasen av, som jeg opplever alle egentlig helt i startfasen av. Det jo, som du var inne på i starten, det 75 dager siden ChatGPT gikk åpent ut på nett, og dette var noe som ble allment tilgjengelig, og så tenker jeg at vi må jo håpe at vi ikke alle bare løper tilbake til de tradisjonelle formene for vurdering som vi en gang droppet fordi vi tenkte at disse ikke var gode nok, men at dette kan være med på å starte en diskusjon om hvordan vi helt sånn grunnleggende kan måle det vi ønsker å måle, eller vurdere det vi ønsker å vurdere. Og
tenker jo at det kun gjennom slike samtaler, det slike diskusjoner, at vi kan være I forkant av, av teknologien og ikke bare halse etter den. For hvis vi... Hvis vi for opptatt av å på en måte lure eller finne ut hva akkurat denne AI-en her, altså ChatGPT, ikke kan svare på av spørsmål, så glemmer vi også at dette en teknologi som, selv om den ikke helt I, helt I startfasen, altså det har vært et forskningsfelt lenge, så den akkurat kommet åpent ut, og nå blir den trent på, på veldig mye data og får prøvd seg I praksis, og den vil bli bedre og bedre. Når Google kommer med sin, den kommer til å kunne noen ting som ChatGPT ikke kan, og andre ting som den ikke kan. Og vi får jo kanskje også enda en stor utfordrer når denne kommer inn I Bing fra Microsoft, som sannsynligvis også vil være I samtid. Var det noen utfordring for deg at på en måte ChatGPT som du lekte med gikk av internett I 2021 I forhold til svaret du fikk? Nei, ikke denne her, for dette var vel, så vidt jeg husker, ikke et eneste pensumbidrag som var etter 2021. Men det jo klart, altså hvis vi skal litt over på sånn konkret forslag om, om hvordan man kan tenke på dette med, med vurdering og hva vi har hørt og sånn, så jo det et av de, altså dette med dagsaktuelle temaer. Og at den ikke koblet til internett. Sånn at hvis jeg spør den om hvem som president I Brasil, så sier den Jair Bolsonaro og ikke Lula, for det skjedde etterpå. Men jeg tenker jo at det en veldig kortsiktig løsning. Du var jo inne på det at den kommer inn I Bing, sånn at det jo grunn til å tro at den veldig snart koblet på nett og vil ha oppdatert kunnskap. Sånn at hvis man skal ha en eksamen eller en vurdering neste uke, så kan man vurdere om bruk av dagsaktuelle temaer kan være en innfallsvinkel. Espen, tror du at vi kommer til å gå tilbake til en stor grad med skoleeksamener og enten med gjennomslagspapir eller digitale eksamener uten internett våren 2023 på eksamen? Ja, jeg tror at det blir en økning av det. Jeg tror jo ikke at den blir så dramatisk at alle gjør som til det, men hvis man hører litt rundt, I hvert fall I høyere utdanning I hva man nevner, så det jo flere som sier det, at det kommer til å være mer bruk av det. Så ja, jeg tror det. Om jeg tror at det en god løsning, Nei, jeg tror vel egentlig ikke det. Og I hvert fall ikke sånn, altså hvis vi tenker at vi faktisk skal få vurdert de tingene vi har lyst til å vurdere. En del fremhever jo dette her med at hvis man slenger på en muntlig komponent, at det kanskje kan være en løsning, en, på en måte en å forsvare et skriftlig arbeid. Hva tenker du om det? Jo, det en, det tenker jeg en god, god måte man kan løse dette her på, fordi at igjen, hvis vi at vi grunnleggende vi skal se på hva det altså studenten, eleven skal få vise hva de kan, sånn at hvis de kan forsvare det I etterkant, så det nesten litt, innenfor mange felt da, hvis ikke du jobber akkurat med at målet at du skal kunne skrive lengre tekster helt på egen hånd, så vil jeg jo tenke at hvis du har jobbet med ChatGPT, kommet opp med en tekst, den god, og du faktisk har lært de tingene og kan det som står der, og du kan for øvrig det som I emnet, så tenker jeg at ja, det en kjempe... Da kan du det jo. Og det å bruke mer muntlig, det å
forsvare eller ha rene muntlige eksamener gode løsninger på det. Skal det jo, jeg vet ikke om vi skal gidde å diskutere kostnadsspørsmål, men det jo klart at hvis du legger til nye komponenter på det, så vil det jo bli mer tidkrevende da. En annen eksempel jeg har hørt rykter om, Espen, det at man skal knytte eksamen tettere til praksis. Altså at man må ta utgangspunkt i sin egen praksiske erfaringer. Da. Mm. Det noe du har hørt om? Ja, og dette her med altså at du kan både reflektere over egen praksis, og også at man kan ha en, altså at man forhåndsgodkjenner, altså konkrete case eller praksiseksempler, jo vært løftet som mulige ting, og da får du inn litt sånn, altså noe, et subjektivt element, pluss at det noe med å kunne vise at du kan benytte den teoretiske kunskapen ute i verden også, sånn at etter mitt skjønn så det en god måte å løse dette her på. Hvis du spør meg om hva jeg skulle anbefale i forhold til eksamen våren 2023, så ville jo det være refleksjonsvideo. Refleksjonsvideo egentlig noe jeg startet opp med på Høgskolen i Østfold for en 7-8 år siden, da vi var veldig få ansatte, og jeg som dyslektiker så for meg en kjempeutfordring med å skulle vurdere 200-300 studenter som leverte inn 10 siders refleksjonsnotater. Det var for meg som dyslektiker og veldig dårlig leser, da, så var det nesten uoppnåelig å komme gjennom med. Så da kom jeg fram på dette her med at man laget et produkt, man hadde veldig konkrete vurderingskriterier, og så skulle man lage en refleksjonsvideo. Og det med refleksjonsvideo, den tror jeg stadig har blitt mer bærekraftig. Vi har nå 7-8 MOOC-studier som går, og så godt som alle disse MOOC-studiene, de bruker nå refleksjonsvideo. Og som sensor på disse studiene, så synes jeg det ble veldig, veldig transparent da, om man kan det man snakker om eller ikke, om man leser et manus eller om dette noe man reflekterer på. Så skulle du fått en anbefaling fra meg, gå for refleksjonsvideo, men fikser på at du må ha gode vurderingskriterier, så på en måte studentene svarer på vurderingskriteriene, og så må du si til studentene at de ikke skal fiksere så mye på hva de har gjort. Det kan vi se på et eventuelt produkt, men de skal reflektere og fortelle hvorfor de har gjort disse valgene som de har gjort. Andre måter du kan ha eksamen på, Espen? Ja, altså jeg vil jo si det jeg vil støtte veldig den tanken om bruk av refleksjonsvideoer også. Det en ordentlig god eksamensform som jeg tenker gir mye. En sånn, jeg har glemt en liten ting der som jeg også burde si om dette med refleksjonsvideo. Min gode venn Sven Andreas Horgen, som leder for dette digitale verste på Universitetet Sørøst-Norge. Han har vært sensor i mange år på våre MOOC-studier. Og Sven Andreas sa et år til meg at Magnus, jeg har aldri opplevd på alle de årene jeg har vært lærer at vi har vært så enige i samsensur. Ofte så kan jo sensorene være uenige, og så må vi diskutere fram en endelig karakter. Men her sa Sven Andreas at vi jo så enige, så når du har skrevet E, har jeg skrevet E, og når du har skrevet A, har jeg skrevet A i veldig, veldig stor grad. Så tiden på samsensur gikk veldig ned, da. Og da tenker jeg at det kan vi ta til inntekt for at faktisk eksamensformen måler det han ute etter, kunnskapen. Så kan du jo si at kanskje at noen kan bli supergod da, til å lese et manus fra ChatGPT, men jeg tror og håper at jeg ville oppdage det på en måte. Ja, i hvert fall hvis du legger det på det at de skal begrunne sine valg underveis og vise til et konkret eksempel, så ja, da skal du være en god ChatGPT-bruker for å få ut det. Men altså sånn, jeg tenker jo også dette med å få inn praktiske ferdigheter og subjektive vurderinger, tenker jeg en måte man kan løse det på, altså sånn tolking og utforming av modeller, bruk av tegninger, bilder,
dette med altså at du har en videosnutt du skal ta utgangspunkt I når du lager, altså skriver en oppgave, at det en del ting der også som man kan eksperimentere med og som antagelig kan gi veldig gode eksamensformer. Og til slutt så vil jeg gjerne slå et slag for den tradisjonelle, eller for den eksamensmappen, som litt sånn utradisjonell I så måte at noen jo vane med å kalle det arbeidskrav. På MOOC-studien hos oss så kaller vi det komponenter I eksamensmappe. Og det med at studentene må levere noe hver uke, tror jeg veldig lurt, som skal på en måte vurderes som et produkt sett som en, altså I stedet for en ting, det en innsats der du får din karakter på dette akademiske arbeidet, så leverer du kontinuerlig. Det kan jo selvfølgelig være ressurskrevende, vi var inne på ressurser I Starspen, men jeg tenker at det litt mer rettferdig eksamensform, som på en måte vurderer hele prosessen I stedet for sluttprodukteksamen. Nå har vi snakket veldig mye om vurdering, Espen, og det det dette skal handle om. Du har på en måte vist oss veien gjennom til hvordan tar du og bruker ChatGPT på eksamen, på hjemmeeksamen og får A. Nå har vi på en måte lagt juksehåndboka til studenter, men jeg føler vel også at det du har vist oss litt for å berolige en del lærere. Jeg reflekterer når jeg hører du forteller denne historien, så tenker jeg, hadde ikke du hatt den kunnskapen om å strukturere arbeidet ditt, hadde du ikke spilt på lag og matcha opp, altså spilt ball med den kunstige intelligensen her, hadde ikke du hatt den fagligheten og den kunnskapen, så hadde ikke dette her blitt et veldig godt produkt, tenker jeg. Hva tenker du selv? Nei, ja, jeg tror du har rett I det. Altså at det noen ting som må være på plass. Altså du må ha noen type sånne generiske, I hvert fall kompetanser, som for å virkelig nyttiggjøre deg det, I hvert fall I en høyere utdanningssetting. Men antageligvis også på... Altså både på slutten av ungdomsskolen og I videregående skole, så vil jeg tenke at du må ha det. Sånn at en ting jo om, jeg tror ikke faren sånn sett at vi sitter og gir ut for mange A-er på grunn av det nødvendigvis. Og I så fall så det kanskje studenter som ville greide å få en A på vanlig måte sånn for øvrig. Sånn at det jo mer... Kanskje en fare at noen kommer seg akkurat over en terskel de ikke skulle kommet seg over, og som jeg tenker en utfordring, kan være en utfordring da, spesielt I type profesjonsutdanningen hvor vi gir et stempel I ettertid at når du kan dette her så altså vi setter stempel at du en godkjent lærer eller barnehagelærer men da vi jo inne igjen også på dette med at vi har varierte vurderingsformer men helt klart for å komme tilbake til spørsmålet ditt for jeg snakket meg helt bort så det krever noen type kompetanser og jeg tenker jo at med en gang vi begynner å få denne typen verktøy så vi jo inne på at det kommer til å være nye kompetanser som nødvendige I framtidens arbeidsmarked, framtidens skole, og som jeg håper at vi kommer oss dit hen, at vi kan begynne å gi elevene og studentene de da. Målet med skole jo å forberede studenter og elever til arbeidslivet og livet etterpå, og jeg tenker jo de ferdighetene du viser, I dette arbeidet med å lage denne jukseksamen, den jo en kompetanse jeg tenker at vi må dyrke frem, og den har vi sannsynligvis allerede I neste læreplan. Dette med å prompte og kunne stille de gode spørsmålene til den kunstige intelligensen, bruke det som en aktiv samarbeidspartner I forhold til læring, tenker jeg må bli en veldig viktig kompetanse inn I fremtiden. Ja, og det jo litt I den der... et
kronisk vanskelig begrep å bruke på norsk jo dette med literacy-begrepet. Og det jo og det veldig vanskelig på norsk, fordi at altså på engelsk så snakker du om både å være literate og illiterate, mens på norsk så snakker vi bare om å være analfabet. Vi har bare den negative versjonen av det. Men hvis vi ser på sånn i tradisjonell forstand, literacy, at det evnen til å uttrykke oss selv og kommunisere ved bruk av skriftspråk, og så får vi inn dette her med digital literacy, altså sånn, hvordan du skal kunne gjøre dette her gjennom digitale enheter, så vi vel litt der at vi begynner å nærme oss, ikke bare at vi begynner å nærme oss, det kanskje helt nødvendig å begynne å snakke om AI-literacy eller KI-literacy. Og da altså som et sett av kompetanser som muliggjør, eller altså gir personer muligheter til å kritisk evaluere AI-teknologier, kommunisere og samarbeide effektivt med AI, og bruke AI som et verktøy online, hjemme og i arbeidslivet. Og det jeg tenker jo at dette en helt tydelig sånn 21. Århundrets kompetanse, og det vel ingen deler av det fremtidige arbeidslivet som ikke i en eller annen forstand kommer til å bli påvirket og av at denne typen verktøy begynner å komme nå. Jeg var 100% enig med deg i det utsagte der. Absolutt. AI literacy, der skapte du kanskje et nytt begrep, Espen. Det siste jeg tenkte i forhold til dette her, det jo også at masterutdanninger i Norge, det jo egentlig først og fremst en forskerutdanning, en utdanning som gjør deg i stand til å kompetanseheve deg basert på akademiske tekster. Og jeg tenker jo at hadde ikke du hatt den skriveferdigheten som du hadde i eksempelet ditt i forhold til å produsere akademiske tekster, altså hadde det kommet inn en 18-åring fra gata og skulle prøve det samme som du ville gjort, så den falt igjennom, tenker jeg, fordi man ikke hadde kunnskap om akademisk skriving. Mm. Det tenker jeg nok en helt riktig observasjon. Det tror jeg ikke. Og så vet jeg jo ikke, vi vet jo ikke om det dit vi kommer, at en 18-åring kan bare ved å ha at noen har formulert et spørsmål, et sett av kriterier for en oppgave, at de kan løse det på den måten i fremtiden. Men hvertfall på nåværende tidspunkt, så nei, du må ha noen type sånn grunnforståelse, grunnkompetanser inne for å kunne levere godt selv ved bruk av ChatGPT. Da tenker jeg at vi skal gå inn på landing for denne podcasten, men til slutt, Espen, noen sluttord, noen oppsummering fra deg? Ja, altså jeg vil jo alltid slå et slag for altså med bakgrunn innenfor for bruk av digitale verktøy i en spesialpedagogisk kontekst. Så jeg må trekke fram at slike verktøy kan være et av de største framskrittene som gjort for personer hvor det å produsere en tekst en utfordring. Og det kan jo gjelde personer med dysleksi, motoriske utfordringer, skrivevegring, andre former for språkvansker, flerspråklige, annenspråklige og så videre. Og jeg synes det dumt hvis vi nå i frykt for dette her begynner å skulle ikke gripe de mulighetene for å gi flere den muligheten for deltagelse. Og samtidig da tenke på det at vi faktisk vi må lære opp i bruken av dette, som med alle typer kompenserende hjelpemidler, så kan verktøy være så bra som det bare vil. Hvis du ikke kan å bruke det, så gir det ikke den effekten som det vil ha, eller som det kan ha. Da sier jeg tusen takk til deg, Espen, som ville være med og dele dine erfaringer med ChatGPT. Tusen takk for meg.